Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gro. Og vi er på badet. Vi skal filme en first impression i dag av den maska her. Det her er en Nugg lip mask. Nugg? Jeg så en video på den her, sånn der reklamevideoting på Facebook, og ble selvfølgelig bare sagt inn og bare, den må jeg ha, så jeg kjøpte den på Bli Vakker, hvis ikke jeg tar helt feil. Og har kjøpt den bare fordi jeg hadde lyst til å filme en first impression på den. Jeg har aldri prøvd en leppemaske før. Ikke heller. Men jeg har hatt veldig lyst fordi at jeg sliter veldig ofte med at leppene mine er veldig tørre. Mine er supertørre akkurat nå. Ja, så da passer det her perfekt. Så da skal vi se. Det her er da med shea butter, coconut oil og licorice root complex. Det vet ikke jeg hva er. Det hørtes veldig fancy ut, for å si det sånn. Og det er da, den gir fuktighet, mykner opp og hjelper å plump. Altså, du kan ikke få kjøtt opp. Ja, så da er det da tre steg på siden her som vi skal gjøre. Vi skal ta på et generøst lag på leppene, og så skal vi la det være i 20 minutter. Vi kommer til å ta og la det være på i 10 minutter, og så oppdaterer vi dere om hvordan vi synes det føles og sånne ting. Jeg kommer til å ha... Kan du gå sånn her da? Ja, for jeg har på følelse at nå kommer det til å bli noen stille 20 minutter i det huset her. Mest sannsynlig. Den er veldig fin da. Det ser ut som en klinkekule. Og det ser ikke ut som vi får så veldig mye. Jeg husker ikke hvor mye jeg betalte for den, men jeg skal se om jeg kan finne det ut, og så skrive det på et eller annet sted på skjermen her. Jeg har også linket produktet i infoboksen under. Jeg hadde vel egentlig forventet at det skulle være litt sånn der lippbalm, altså sånn... Det der ser ut som fuktighetskrem. Ja, det ser ut som krem. Rett og slett. Ja, ja. Så smør det på. Ja, generøst. No! Jeg ser ikke hva jeg gjør. Vi får ta den her. Vi kjører skjøle. Ser jeg unna det nå? Altså, kanskje ikke inn i munnen, eller? Ja. Du gikk for et sånt ordentlig generøst lag. Ja, ja, det er ikke det vi skal gjøre da. Jeg tror kanskje jeg har overdrevet litt. Altså, du ser ut som du nettopp har pusset tenner. Jeg fikk det mot tenna. Jeg tar det litt utenfor også. Jeg har det gjerne akkurat i kanten nå, som jeg er veldig tørr. Ok. En Pia har vært mye mer generøs enn meg, men det er bare for at jeg... ja. Ja, nei, men da lar vi det være på i 20 minutter, og så ser vi hvordan dette går. Det har nå gått 10 minutter. Vi har hatt på leppemaska hele tiden. Han har nå størknet ganske mye, i hvert fall. Jeg merker det at det er ganske sånn stramt, holdt jeg på det. Jeg merker jo at jeg har noe på leppene. Som dere ser, så har på en måte fargen forsvunnet. Dere ser jo at jeg har noe på leppene, men den hvitfargen er borte. Ja. Det går helt fint å prate. Du har ikke følelsen at du spiser når du prater. Så den er veldig behagelig å ha på, egentlig. Litt sånn, ja, litt sånn stiv i leppene, holdt jeg på å si, men bortsett fra det så er det ikke noe. Så, ja, 10 minutter til, og så skal vi da tørke den av. Det har gått 20 minutter, og det eneste som gjenstår nå er å ta litt dopapir og tørke da. Det var lettere enn det jeg trodde kom til å være. Jeg har noe utover hele kinnet, men... Jeg håper følelsen jeg ikke har fått det, men jeg har jo det. Ja, ja, så jeg håper følelsen jeg ikke har fått det, men jeg tror det er sånn det skal føles, for jeg tror... Altså, snakk om den fuktighetsgivende tingen var viktig da, i hvert fall. Jep, står det noe om hvor ofte du skal gjøre det her, eller? Nei. Jeg tror det er en sånn ting som du kan gjøre når det trengs, faktisk, men det her var utrolig... Det er altså... et naturlig produkt med bare naturlige ingredienser, så det gjør sikkert ikke noe om du gjør det her 3 ganger i uka. Men jeg vil si det at leppene mine kjennes kjempedeilig ut. Jeg føler meg fortsatt litt tørr sånn akkurat liksom i kanten rundt leppene, for det er der jeg sliter mest. Men absolutt fuktighetsgivende i hvert fall, sånn resten av leppene. Jeg likte den leppemaske her utrolig godt. Det virker som en sånn leppemaske kan holde ganske lenge, for nå brukte jeg Guro mye av produktet, men allikevel så ser det jo ikke ut som vi har tømt eller tatt noen ting fra den, så jeg tror den er veldig drøy, og det er veldig bra, for han kostet over 100 kroner, det er jeg helt sikker på. Jeg tror han kostet noe rundt 179 eller noe sånt, men igjen, er ikke helt sikker, har skrevet prisen under et eller annet sted.
Så nei, jeg veldig, veldig fornøyd og kjempefornøyd med hvordan leppene mine ble. Veldig bra. Så dette produktet likte jeg veldig, veldig godt. Hvis du har prøvd Nugg Lip Mask, så fortell meg hva du syns i kommentarene. Hvis du har lyst til å prøve den, så finner du igjen linken i infoboksen under her. Og har dere en annen leppemaske som dere prøver å bruke som dere syns bra, så gi oss gjerne et tips i en kommentar. Så hadde det vært veldig gøy å prøve flere og ha first impression på flere ting. Hvis dere har andre ting dere vil se first impression på, så kan dere jo også legge igjen en kommentar om det. Tusen takk for at dere så på. Vi ses i morgen til en ny video, og så snakkes vi. Ha det!